Turn the spotlights on. Split my mind in seven thoughts. Get out loud and feel support. Sing until my breath runs short. Bow down to the music, Lord. Dance to the rhythm you have heard. Clap to the chords I have formed. I'm Zoe from the Kragerfjord. Let me hear you roar. It's your applause to this song. People smile all over the world, thrilled by music you have heard. Let's make together firework. Give me your applause. Whoa, oh, oh. Raise your hands in the sky. Whoa, oh, oh. Make me feel like I can fly. Som det har gjort hver gang når du har vært her hos oss. Jeg syns, som jeg har sagt før, jeg syns du er helt unik. Fordi du er så ung, og du leverer altså låtmateriale som er så catchy. Og det er en kunst i seg selv. Så jeg tenker at din fremtid, uansett hvordan det går her i dag, så er den så lys. For du har begynt så tidlig, og du har det bare i deg. Du skal være så stolt! Takk. Zoe. Det er noe, hopper rett på det jeg syns humpet litt. Er det noe på det sangtekniske, rett og slett, når du skal opptre? Det når du skal svelge, når du skal puste, trenger du litt trening på. Men jeg tar det først, for at det er så mye positivt ved deg. Og det er det at, jeg syns også det lyriske, det at du har skrevet dette selv, en så fengende typ Disney-sang, som er sånn vi kan bli med å synge med en gang. Du er en liten Taylor Swift. Sånn, jeg gleder meg til å se hva du skal videre i din karriere, uansett hva som skjer i kveld. Gratulerer. Tusen takk. Jeg håper du ikke har glemt hva jeg sa, at det var jeg som oppdaget det. Og når du for eksempel om 10 år eller 15 år har gjort stor suksess med sangene dine, eller noe, det er... Jeg synes det er veldig bra. Det er veldig bra. Det er melodisk veldig bra. Det slår rett inn. Du kunne sunge med i kveld uten å ha hørt den før. Så du har en evne som veldig få har. Og så liker jeg det. Du er blid, og du... Nei, og så er du 13 år. Jeg har fått det ingenting. Dette synes jeg folk skal stemme på. Stem. Du står der og er 13 år og er på vei ut i den store verden. Og så skriver du en sang til norske talenter som fort kunne blitt litt kleint. Og så er det bare fengende. Du har en stemmekraft. Du har en utstråling som er helt vidunderlig. Zoe, a star is born. Tusen takk. Tusen takk. Å, Zoe. Ok. Du, første spørsmål er jo da, hvem var det som oppdaget deg? Bjarne, da? Det var Bjarne, ja, bra. Denne sangen handler jo om at det er godt å få applaus når man har hatt opptrådt. Jeg regner med at det var ganske godt i dag, da. Ja, veldig. Ja. Tusen takk. Og så lurer jeg på, når er det disse sangene kommer til deg? Hvor sitter du igjen? Altså, egentlig bare skriver jeg ned når jeg tenker på ting. For eksempel, noen ganger sitter jeg på skolen, tenker på noe, så må jeg skrive det i boka jeg skriver i. Ja.
Så når læreren tror at du sitter med mattestykker, så skriver du egentlig sanger. Jeg skal ikke si noe til læreren din. Jeg veldig glad for det. Og hvis du vil at Zoe skal komme til finalen, så må du sende en sms med tallet 4 til 26700, eller ringe det nummeret som står på skjermen. Zoe! Thank you.